da Marianne Kufås Sæterhaug. Jeg er 22 år. Jeg kommer egentlig fra Trondheim, men nå studerer jeg for å bli siviløkonom på BI i Oslo. Jeg fikk diagnosen dysleksi da jeg gikk i 4. klasse. Men for meg har på mange måter skolegangen vært 13 år med kamp. Kamp for, om alt for å få spesialundervisning til å bare få tilgang på hjelpemidler, men også den forståelsen hva egentlig mine utfordringer går ut på. Jeg fikk hjelpemidler når jeg gikk i 4. klasse, fikk jeg jo dataen og hjelpemidler, men jeg så på en måte ikke behovet, eller jeg skjønte på en måte ikke hvordan jeg skulle bruke det, så jeg bare hadde PC-en i sekken, og da hadde jeg også installasjonspakken til alle de andre hjelpemidlene. Jeg hadde den med meg hver dag, men jeg brukte den veldig, veldig sjelden. Og etter jeg gikk på to kurs, så brukte jeg data mer og mer, og til slutt brukte jeg det på en måte i alle fag og hele tiden, og uansett om det var mat og helse, eller kunst og håndverk, eller gym, eller hva det var, så brukte jeg datamaskin. Da jeg på en måte så at jeg kunne produsere mer tekst, da. Jeg fikk også, på en måte, kunne også lese raskere, eller på en måte forsto. Jeg kunne få tekst opplest, da, så jeg måtte komme gjennom tekststykker kjappere. Og også følte meg mer selvstendig med at jeg ikke måtte spørre mamma eller pappa om hjelp hele tiden, eller lærere greide meg mer selv og på egen hånd, da, som er veldig, veldig, veldig viktig. Det var også ingen lærere eller spesialpedagoger som egentlig kun hjelpemidler. Jeg visste egentlig ikke helt hva det var. Ja, det var derfor ikke jeg brukte det i starten, da, for ingen ga meg egentlig opplæring. Men når jeg fikk opplæring selv, da, så valgte jeg brukte jeg programmene uavhengig om læreren kunne noe eller visste hva det var. Men da var jeg avhengig av å få den hjelpen med programmene hjemme. Da. Så hvis det var et eller annet som skulle skje med programmene, så måtte liksom mamma fikse det. Jeg tror jeg tenkte sånn, nå har vi gitt meg PC, liksom. Ja. Og det er liksom mer enn nok. Nå har du liksom fått ditt. Men jeg føler meg samtidig ganske heldig da, fordi at jeg fikk oppdaget ved meg her i hjelpemidlene. Selv om jeg fikk opplæring ganske sent i 8. klasse, så var det liksom tida nok til at jeg greide å fullføre videregående da, på normal tid og kunne begynne å studere etterpå. Så det, men jeg tror at jeg er veldig bevisst da, på at PC har jeg krav på, og det vil jeg, skal jeg bruke hele tiden. Veldig sånn pågangsmot og vet, på en måte, vet at det her vil jeg, og sånn skal jeg ha det, på en måte. Og da har jeg på en måte ikke, ja, hvis jeg har fått et nei, så har jeg ikke tatt det som et nei. Da har jeg heller prøvd å argumentere og ringe mamma i stedet, liksom. Og så får hun komme og ja, snakke med rektor, for ja, det skal ikke være sånn. Jeg husker flere anledninger at jeg fikk at vi skulle lære eksempel et par sider, mens det skulle være stille, og så skulle vi måtte snakke om dem etterpå. Og det var flere fanger jeg måtte valgt å ikke lese, for jeg visste jeg aldri ville komme igjennom på den tiden. Men også noen ganger jeg lest og kom selvfølgelig ikke, ble ikke ferdig da, når alle andre ble ferdige, og når man skulle bli ferdig. Og da føler man seg ganske, jeg vet ikke, ganske dum, eller man jeg føler meg til at hvorfor får liksom alle andre til det, mens jeg måtte bare sitte her og ja, så det går at man ikke, ja, man føler seg veldig dum i hvert fall, og man får ganske dårlig selvtillit, så man har på en måte, det føler også det at man mister litt motivasjon og mestring, ja. Man føler jo ikke en mestring heller av å få til noe. Men det jeg tenkte på når jeg måtte valgt å ikke lese, det var fordi at jeg visste jeg ville jo ikke bli spurt uansett. Det var jo alltid noen andre som rakk opp handa. Og da kunne jeg se for at jeg skulle måtte slite meg gjennom en tekst, så kunne jeg heller bare sitte og slappe av. Men det var jo kanskje litt dårlig strategi da, ser jeg jo i dag, at det burde jo sikkert, eller det burde vært gjort på en helt annen måte. Man kan jo, jeg liker å si at man kan jo bli akkurat det man vil, uansett om man har dysleksi eller en annen vanske, så kan man jo bli det man vil. Det er jo ikke sånn at dysleksien setter en begrensning. Jeg liker å si at det er mer en mulighet. For det måte, vi med dysleksi kanskje tenker litt på en annen måte, eller kanskje litt mer kreativ. Eller, ja.